Hei, og velkommen til ny vlogg! Ja, jeg har gjort litt sånn ting å tegne. Klokka er 10.46. Men jeg har liksom gjort det inntil at kles. Nå har jeg lagt sengetøyet mitt til vask, som det vasker seg nå. Jeg har med litt om iskraft. Jeg må starte dagen med iskraft, hvis ikke sånn gjør jeg ikke. Det er sykt. Og så har jeg hengt opp en vask som mamma gjorde i dag tidlig. Hvis dere så ved forrige video, så viser jeg hvordan jeg minisk kaffe. Men da har jeg en sånn kaffekopp. Min andre kaffe som jeg liker veldig godt. Jeg vet ikke hvor lukket ble, altså det er litt sånn... Men den koppen er fra søster Irene. 22-4 år siden. Og de smaker ikke, men jeg håper det er godt. Jeg må kjøpe ny melk i dag. Jeg står på butikken litt senere i dag. Men jeg har ikke sagt hva slags video det er. Det selvfølgelig er en vlogg. Men i dag er det en Q&A-vlogg. Det er liksom over et måned. Nå er jeg sikkert sånn i cirka en måned siden jeg lagde en Q&A-vlogg. Jeg spurte jo på min Insta, så følg meg på Insta. Det er så verdt å følge meg på min Instagram. I dag er det nydelig vær. Med sol og sånt. Men det blåser litt, så det er litt sånn. Men, ja, så det... Uka min startet veldig deilig. Forrige uke var egentlig veldig bra, når jeg tenker meg om. Jeg fikk vite den nyheten der om prosjektet mitt, som jeg ble veldig glad og sånt. Nå forresten er det 12 grader til å sjekke, men det blåser litt, så det er litt sånn. Men nå så tenkte jeg å se litt opp på YouTube. Sorry, det var litt skjevt nå. Så jeg startet med også frokost, men så synes jeg å lage meg en godt. Nutella. Og for å få veldig bra krem på iskaffen din, så bruk den her Tine sin kremfløte. Den er så... Og mange lurer på hvordan jeg ble så flink til å lage iskaffer og sånt. Det var egentlig fordi jeg har liksom sett mye på... Altså, iskaffen min verden startet vel når jeg begynte å se på Oda Rikheim, liksom. Det var det som... Ja, som sagt, hele iskaffen startet med at jeg begynte å se for et år siden. Jeg begynte å se på Oda Rikheim sine TikTok-videoer. Det kom på forumpage min, og tenkte jeg skulle prøve. Det første, selvfølgelig første gangen, så var det ikke perfect, liksom. Men nå har jeg gjort det flere ganger, at jeg har funnet liksom en bra oppstrøm, en oppstrøm som jeg føler funker. For eksempel, jeg er ikke så glad. Når jeg skal lage iskaffen selv, så liker jeg ikke å ha vanlig melk. Det føler jeg ikke smaker godt, så jeg må alltid bruke vaniljemelk enn den fra Tine som er litt billigere enn Alpro sin. Jeg bruker også Alpro sin vaniljemelk enn, altså veldig god. Men det er litt sånn, økonomisk sett så er det mye bedre å bruke Tine sin. Men jeg tenkte at vi kan starte med et spørsmål som jeg kan svare på. Sette kamera, så jeg håper det er bra vinkel. Og det er så særlig verdt å følge meg på Instagram, fordi jeg prøver å være aktiv der også. Jeg prøver å liksom... filmer litt og sånn. Så jeg har liksom lekt inn i det. Så det er noen spørsmål hvertfall. Så jeg la ut et som ville, der dere kunne sende meg et spørsmål. Og det er seriøst verdt å følge meg på Instagram. Som sagt, jeg kunne gjøre om alt, så da kan jeg stille spørsmål hva som helst. Så vi kan ta... Ja, vi kan starte antifro. Det spørsmålet er, hva pleier du å spise til frokost? Jo, hva spiser du til frokost? Til frokost er det liksom forskjellig. Det spørs liksom humøret mitt, hvordan jeg føler for den dagen, og ja, dere skjønner. Men det jeg liker å spise mest til frokost, det er egentlig... Jeg har liksom en fase da, der jeg spiser... Ja, i desember så hadde jeg en fase når jeg hadde vlogget meg, så jeg spiste liksom smulegrøt. Det er det beste jeg vet. Jeg er ikke så glad i vanliggrøt. Det blir... Jeg føler det blir for sunt, hvis dere skjønner. Eller så liker jeg veldig godt. Så jeg er veldig glad i kesa med litt musli, eller litt bær for eksempel, det er veldig godt. Og så er jeg veldig glad i toast, sånn det. Og så er jeg liksom veldig glad i å spise sånn usunne ting da, som for eksempel Nutella, basically. Jeg har liksom, jeg er ikke en frokostmenneske i det hele tatt, Og så er jeg, ja, så jeg er veldig, i den frokostverden der, så er jeg veldig kjedelig i fronten. Så jeg trenger også litt sånn frokosttips så jeg kan lage. Det er ikke så for komplisert, og ikke ta så lang tid. Men jeg tror jeg må være litt mer sånn middagsmenneske. For Elsie spiser middag faktisk, det er liksom mer vrien der, liksom. Men jeg tenkte i denne videoen her, så kan jeg også vise litt mat, fordi jeg skal lage litt middag i dag. Så jeg kan vise litt sånn mat
En av videoene som dere har spurt om, jeg kommer ikke til å lage egen mat i bo, for det tror jeg blir faktisk dørkjedelig. Sånn tørr dørkjedelig. Men jeg er glad i å spise avokado toast. Det er jeg sykt veldig glad i. Så jeg er ikke som noe frokost. Jeg tror ikke jeg har aldri vært det. Vi kan ta et til spørsmål, kanskje. Et sminkeprodukt du ikke klarer deg uten. Og det er vært liksom... Ja. Jeg har vært interessert i sminke siden... Når er det? Jeg begynner med sminke sånn 8 glass. Hvor gammel er det? 13 eller 12, noe sånt, tror jeg. Når jeg var liksom... Begynner med sminke når jeg var sånn 12-13 år. Veldig ungt, I know. Men et sminkeprodukt jeg vil ikke være for uten... Det må være faktisk... brow soap. Basically, brow soap til Makeup Wake. Den er så bra. Nei, det er sykt. Det er liksom, jeg elsker brow soapen. Ja, så... Det er liksom et sminkeprodukt jeg ikke klarte meg uten. Det er litt sånn mysterium for meg, eller challenge for meg, fordi... Jeg vil si faktisk at... De fleste sminker min favoritter akkurat nå... Er fra Makeup Wake. Som jeg er veldig glad i brow soap. Jeg er veldig glad i brow... Brow glue, den vi anbefaler. Hello Pretty Powder Foundation. Krembronzer dem. Kremblush, kremhighlighter jeg er veldig glad i. Og så vil jeg kanskje ikke være foruten alle kremprodukten til kremblush, kremblush og kremhighlighter. Jeg bruker veldig mye kremprodukter i hverdagen da. Det var vi tar et til spørsmål. Favorittårstid. Min favorittårstid må faktisk være vår og sommer. Midten der, vår og sommer faktisk. Det er min favorittmåned. Jeg føler... vår, i hvert fall sen vår, liker jeg veldig godt. Og tidlig sommer. Fordi jeg føler... Jeg er litt mer inspirert da. Jeg er liksom inspirert i klesstilen da. I motestilen da min. Når våren kommer og sommeren kommer liksom. Så jeg er liksom der. Fordi når høst og vinter, så man bruker sånne jakker, og da føler jeg at outfiten forsvinner litt, egentlig. Så jeg er veldig glad å kle meg for sommeren, fordi jeg kan planlegge antrekk liksom dagen før. Men nå på høsten og vinteren, så er det ikke sånn. Så jeg må si faktisk vår og sommer. Så det var egentlig de spørsmålene jeg ville svare på nå. Og da er klokka 10.40. 10.57, ja. Nå skal jeg se litt på YouTube og spise litt og drikke litt av min iskaffe. Hei, nå er det sånn at jeg har ikke sett litt på YouTube og sånt. Jeg har klippet på meg. Jeg står ut, og jeg har på meg litt varme jakke da, fordi det blåser, og jeg vil liksom ikke fryse. Og så føler jeg at jeg får mens snart over... Om noen dager, så ja. Så dagens antrekk er, ja, de busene her har jeg lenge siden gått med. Og så svarte jeans fra H&M, som er en del år gammel nå. En sånn, ikke bomberjacket, men skjortejakke fra Stradivari. Og den hettejakke her da, fra Gina 3K. Det jeg skal nå, det er på butikken. Så det viktigste jeg må ha med meg, det er selvfølgelig kamera. Mobil, e-post, sånn at jeg kan høre på podcast. Og nå en handlenett, så jeg kan... Ja, det er 10 grader egentlig ut. Det blåser noe grangstein. Så jeg tror ikke jeg kan vlogge ute nå, fordi dere kommer til å ikke høre en drit. Følte lort ikke på hvilken båse stod du hører nå. Og da tenkte jeg å høre på den her. Seks og singeliv med Tobias og Sofie. Det er liksom som på en måte hverdagspodcast. Jeg er mer glad i å høre på hverdagspodcast enn sånn der krim og sånn som de fleste kanskje hører på. Men jeg er veldig glad i å høre på hverdagspodcast. Og hvis dere lurer på lista mi, sånn musiklista mi på Spotify, så er det på å følge. Det skal stå her hva jeg heter på Spotify. Og det mest Spotify-lista jeg hører på, det er 2022. Der jeg legger alle sangene fra januar, februar, mars og april og sånt. Der jeg gjør sånne sanger som jeg liker da. Så, deilig.
Sånne rester nå. Så tenkte jeg. Så tenkte jeg å ha liten mathold. Altså, jeg bruker en bit å bygge handlene til hver gang i butikken, fordi faen meg på ekstra her nærbutikken var her. Og så får meg nesten 5 kroner for en pose, liksom. Og det blir litt sånn mye. Men ja, jeg kjøper i hvert fall refill. Den der Nescafe gull, som jeg også hadde hatt det oppover. Så jeg kjøpte en sånn her. Jeg følte at kanskje det var bedre at jeg kjøpte refill. Så ja, da kjøpte jeg en sånn her. Jeg tenkte, jeg har ikke spist lunsj, jeg spiser bare frokost og klokka 2, liksom. Og da tenkte jeg, ja, jeg kjører en Toro-syn rett i koppen. Dette er, hva er dette her? Dette er Thai curry-nudler. Disse her er veldig greit å ha, og jeg liker veldig godt. Så måtte jeg kjøpe taco-krydder i mil. Ja. Og så kjøpte jeg, Marud. Sine to chips. Ene, det er superchips dem. Det er en i paprika. Hvis jeg vet det her, så er dette mye. Så hvis jeg tenkte ikke at det er så mye etter nå. Eller en i hvert fall. Men jeg var på fest, så tenkte jeg på fredag. Og da testet jeg ut den her. Og det er Marius sin superchips. Den salte. Og den likte jeg veldig sånn. Det er sånn potetsnack-pressig da. Det er 35 minutter før. Og ja, så den. Jeg tror jeg er resten ditt som jeg lagde, eller blom lagde, så det er en ditt. Altså, egentlig så er det min favorittchips, fordi, ja, men det er sånn en mindre pakke. Og så kjøpte jeg vanlig melk, er det helt melk? Lett melk. Det beror meg, for jeg er ikke så glad i vanlig melk, egentlig. Jeg må ha liksom plantebasert med sånn vanillemelk, og ja, du skjønner. Og nå, som jeg begynner å drikke kaffevara, så må jeg ha Tine sin. Vanillemelk, den her tonen jeg slår med i kaffe da tidligere. Så den her trengte vi. Så det er ikke det var den største matthold, men litt. Da så stemte jeg å lage meg taco etter til meg selv, så jeg skal lage middag til meg selv, liksom. Men nei, jeg skal lage middag til meg rundt klokka 4 da. Så det er litt sånn lenge til. Det er 2 timer igjen, så derfor skal jeg spise litt Toro nå. Men nå så skal jeg lage meg dette her, og spise litt sånn superchips. Men vi må jo teste ut denne snart. Paprika, så den gleder meg veldig til å teste. Så nå har jeg gått inn i denne snart, så jeg skal spise. Men jeg må jo smake på det her. Moru, det var ikke så dyrt egentlig, det sitter rundt sånn 20 sekunder. Og så har jeg litt rester av dip, så jeg skal ta litt av. Fordi med salt drikker jeg ekstremt godt. Det lukter helt liksom de, men det er bare at det er med salt. Men de her har jeg paprika som det. Jeg tror jeg kommer til å like det. Det er sommerchips. Så jeg prøver uten dip først. Det er faktisk godt, men jeg føler at det er ikke så mye krydder på det. Det ser veldig gul ut da. Sorry at jeg liksom, jeg ser balansen da, men sola går opp og ned. Men med dip er det mye bedre. Men det er liksom, jeg føler at det er for lite krydder på det, og jeg liker veldig mye. Jeg elsker mye krydder på chips. Hvis det står paprika, så tror jeg det skulle være mye krydder. For eksempel noen, hvilke merke, de potetkulene der med paprika, de er mye krydder, og det liker jeg veldig, veldig godt. Så jeg skulle ønske jeg hadde litt mer krydder, men de som ikke liker så mye krydder, det er greit. Nei, men vi har Love It! Og jeg elsker så mye dip, liksom. De har jo litt krydder, men litt krydder, skulle jeg selv ha det. Men nå, så sjekker jeg det der nudelgreiet. For den her har jeg lenge siden smakt. Ja, jeg spiser. Det er veldig sjeldent jeg spiser. Når jeg var på hytta, så spiste jeg Toro. Så ja. Så det ser godt ut. Så jeg skal spise det mens jeg ser på YouTube. Så når jeg ser, så ser jeg litt på Netflix. Jeg har hengt opp sengetøyet mitt sammen med vasket i dag. Nå er klokka 16, og nå blir det som
Det blåste skikkelig i dag, så det er liksom veldig storm, og det er faktisk storm, det er sykt. Man kan liksom ikke gå ut fordi det blåser sykt mye. Jeg gikk meg en liten tur i dag da, men for sure at jeg kunne gå litt lengre. Men det ble dessverre ikke noe av fordi det blåste noe sykt mye. Kamera, jeg gikk to for strøm, men for mine så måtte jeg slette dem på minekortet. Men det skal nå jeg egentlig med, men jeg må lage meg middag til familien, sånn at ingen skyld. Det her jeg spist liksom den tore greia, og den var ikke noen god egentlig. Vi ikke anbefaler den. Jeg som sagt skal lage taco, så det første jeg trenger er kjøttdeig. Dere vet, jeg skal steke kjøttdeig, og så tror jeg må finne noe liksom tilbehør til det. Tomat blir det. Agurk. Salat. Og sikkert noe sånn der, håper vi har mais. Eller ananas hvertfall. Ja, vi har mais og ananas, så da blir det en pakke med mais. Jeg prøver å filme litt i hvert fall, sånn forberedt. Så jeg kan vise deg hva jeg tar på. Mais, den er fra Coop. Så har vi en ananaspakke. Ja, min familie elsker ananas. Men den her, fy fader, den her er så godt. Så vi får bare steke kjøttet og sånt, men jeg tenkte mens jeg gjør det, så kommer jeg så synes jeg litt på YouTube. Så vet du. Så nå, men det blir sånn kanskje litt musikk på at jeg rører mat, og jeg håper dere skjønner det. Hei, i dag er det da tirsdag den 29. Jeg hører på en podcast nå. Og klokka nå 12:51, og så stod egentlig 1-9. Men så var det sånn at jeg var, nei, vet du hva, jeg drittrøtt, jeg var så trøtt, det går ikke an. Nei, det var helt ille at jeg var så trøtt, liksom, det var helt sykt, ass. Det var helt ille, liksom, så jeg var veldig trøtt, og ok, jeg sover litt til noen 5 minutter, eller en halv time, og så ble jeg klokka, stopp og sier, og nei, jeg legger meg til, jeg. Nei, jeg legger meg, og så var det klokka, var man nesten halv tål, jeg. Og den døgnrytten her, må jeg særlig fikse snart, så i dag, så særlig bare klokka 10. Og i det siste, så jeg vet ikke, men jeg stresset så sykt mye siste rundt dette her. Så det som er på meg, bare stress. Jeg må få rikke lyd. Og så er det så synlig at jeg drukker så veldig lite vann. Og jeg skulle liksom, dagen min startet egentlig ikke bra. For jeg skulle lage meg kaffe, men den kaffen ble ikke bra nok. Så det driter vi i. Men ja, snart så tenkte jeg så få sminke meg litt og sånt. For jeg står på butikken, og jeg må filme noen videoer. Nå er det 2 grader ute, så er det veldig kaldt ut, sånn jeg tenker meg. Men nå kommer sola frem, som dere ser. Nå er det sånn at det blir litt som en kunde i vlogg. Og jeg kommer sånn til å ha matål senere i kveld. Eller da kommer jeg hjem fra butikken for å få litt sånn. Men jeg vil bare si til dere nå at jeg fikk et spørsmål om jeg er single eller ikke, om jeg dater og sånt. Og så fikk jeg et spørsmål om jeg synes det er vanskelig å være noen gang jo offentlig person. Altså, jeg er jo single, kan jeg si dere. Jeg har vært single nå siden. Så man må holde på litt, date og litt gutte der, men det har ikke sånn funket helt. Altså, jeg så på en Instagram-profil det å være offentlig person, at det er noen ganger å liksom, at man skal dele hverdagen sin så 24, liksom. Men jeg deler mye av hverdagen min her på YouTube, på Instagram og TikTok. Og selvfølgelig er det litt vanskelig å være en offentlig person noen ganger, med tanke på, altså man tenker sånn, altså man forteller at man er i forhold. Det er så typisk at når man sier, når man er i forhold, eller har kjæreste, og noen uker så blir det slutt, så det er litt sånn. Og jeg har jo, hver gang jeg har vært i forhold da, siden tiende, først jeg sa at jeg var i forhold, det var veldig sånn 10. klasse. Og da sa jeg det at jeg var i forhold til han, men jeg sa bare det å nevne det i blogger at han skal komme til meg, men jeg viste han ikke noe på mine sosiale kanaler, på Insta, på TikTok og på YouTube. Jeg bare sa det. Og det har funket bra for meg. Det er derfor jeg har litt vist en gutt på kanalen min som jeg har vært i forhold med. Og jeg synes det har funket bra, men jeg vet særlig ikke om jeg har lyst og del å være for deg, selvfølgelig når jeg spør for spørsmål, så kommer jeg til å svare på det. Men da tenkte jeg kan vente noen uker før jeg sier det. Selvfølgelig er det vanskelig å ikke si til dere, fordi jeg bare sier det og sånt, og jeg blir hver dag, og ja. For eksempel hvis han kommer til meg, eller jeg kommer til han, så er det liksom, ja, nå. Så det er liksom, jeg kan jo si at det er liksom en
kompis av meg som kom til meg. Men jeg føler det blir liksom, føler jeg ljuger til dere, eller føler jeg det liksom feil. Så jeg vet liksom ikke, selvfølgelig, jeg skulle ønske noen gang ikke hva for en person, med tanke på noen tilhører veninner og forhold og sånn. Eller jeg blir jo noen ganger som kan bli gjensitt på gata, noen ganger som har spørsmål om ting og ting litt forskjellig og sånt, så... Men jeg tenker, og så sier folk, ah ja, men du har valgt å være offentlig, ja, jeg har valgt å bli offentlig person, men... Og for å si at når man har valgt å bli offentlig person, så må man forvente at man får hate. Og den er jeg ikke helt enig med faktisk, fordi... Jeg skjønner ikke hvorfor folk skal bli hate i hverandre, kan... Altså, det er greit å tenke at, ah, den personen... Jeg ikke liker, eller synes jeg ikke er bra forbruk på grunn av det og det der. Men man liksom ikke skriver direkte til den personen, du kan holde det inni deg. Det tenker jeg. Nå gleder jeg meg mer og mer til å fortelle hva som skjer fremover i juni. Så skal jeg ut og reise starten av juni. Og så slutten av juni, så skal jeg også få sommerferie og sånn. Så det blir liksom gøy, og jeg blir sånn... Jeg har hatt akne før, men det er så sykt lenge siden jeg hadde så sykt rød akne, liksom. Hormoner akne, det er hormoner her. Jeg synes det er litt sånn vanskelig. Hva skal man dele og ikke, selvfølgelig. Ja, jeg får bare ta den som kommer. Om jeg får meg kjæreste, så folk finner ut av det, så får de finne ut av det, tenker jeg. Og når jeg føler meg klar til å si det til dere, så føler jeg meg klar til å si det til dere. Jeg bare sier at jeg dater ikke en gutt nå. Eller, jeg vet ikke. Jeg er single, men jeg er ikke... skikkelig single, liksom. Det er en gutt jeg har hatt liksom øye til, kan man si. Ja. Og så vil vi se hva som kommer til å skje. Sånn, og har liksom... I stedet så var det sol og sånt, men ja. Jeg har fått sminket meg siden... Ja, jeg sa på butikken, men fortsatt er liksom jeg får ordnet seg litt. Så jeg har sminket meg bare på... det må være fredag, tror jeg. Så jeg liksom... Jeg visste på TikTok, så hvis du... Lur på hvordan sminken min ser ut, og de fleste produkter er faktisk fra Make Mecca, rundt av foundation og concealer, ikke noe fra Make Mecca. Men pudder, bronze, blush, highlight, bryn og mascara er faktisk fra Make Mecca. Men jeg vurderer faktisk å kjøpe en ny foundation på Make Mecca, for jeg vet at det er salt, så har du fått litt dårlig lys nå. Jeg kan vise foundation jeg er veldig glad i, det er den her. Dette er Everline sin. Everline, den her Selfie Tan Foundation Concealer i fargen 01 Porcelain. Den er veldig fint å bygge opp din veldig lett dekk, og jeg til en full dekk. Så den her foundation er snart tom. Og jeg skulle kjøpe den når jeg var på den for, den blir 2-20, nesten 3. Men ja, de hadde foundation i på Rossmann Hebbe, men de hadde dessverre ikke min farge, de var ute og gjør min farge, og jeg lette overalt på den Rossmann på det kjøpesenteret og på Hebbe, og det var særlig ikke min farge engang. Så det var litt synd, men jeg tenkte å teste ut ny foundation, fra Make Mecca, som er faktisk på Sør, så tenkte jeg kanskje jeg skal bestille den i dag og sånt, tenkte jeg da, så vi får se om det skjer. Men jeg har også andre foundationer som jeg må bruke opp på enkle, men jeg har også brukt en liten sånn syremaske, og jeg tenkte at jeg kan, ja, den brukte opp i år, så jeg kan snakke mer om den her. Det er The Ordinary, den har jeg hatt. Selvfølgelig ble jeg først så ble jeg influenset den på TikTok, og så YouTube. Så den her fra, ja, det er vel, det er igjen, men den får jeg faktisk ikke ut. Så da vil jeg si at den har jeg brukt opp. Den her. Ordinary Peeling Solution, det er den, altså faktisk det er den her. Det er faktisk den beste syremaske jeg har testet, den er skikkelig rensmaske. Så når jeg slet veldig mye med huden min, når jeg har fått urenhet, så det er derfor jeg tok den på i går, på kvelden, den gjør seriøst huden mye bedre, etter noen ganger etterpå. Så den her, vi har faktisk samme farge, den kjøpte jeg på H&M, den er ikke så dyr syremaske som de fleste er, så det er jo veldig pluss. Samme, jeg må la det slå i kamera når jeg satt i butikken, sånn at jeg har strøm til å filme en Q&A. Så den her er liksom, hvis du har veldig sånn sensitiv hud, så vil jeg kanskje ikke anbefale, men hvis det er sånn tørr hud kombinert til normal hud, men jeg må bruke en gang i uka, ikke noe mer, en til to gang i uka. Og det står 10 minutter, men ikke bruk en 5 minutter, fordi hvis ikke så... Ja, det er egentlig det jeg ville hittet. Men nå så skal jeg lage litt en handliste hva jeg må kjøpe. Jeg vet ikke noe jeg skal kjøpe da, brød og sånt. Melk har vi. Og mest sannsynlig til lunsj eller noe sånt. Eller
Sen lunch till middag så står jag och spiser liksom tacorester. Liksom. Ja, det gick. Men nu kommer solen faktiskt så det är grejt. Hej, god morgon. Idag är onsdag. Väldigt rosa. Eller rosa antar jag. Nu är klockan 11.25. Hör på IV-podden. Väldigt bra podcast till. Nu hör jag då på våran dag. Om man vuxer på det ena natten. Och det är väldigt god tips och sånt. Så hvis du är väldigt upptatt av jämt och sömmer så att vi anbefaler en podcast där. Oavsett om du inte driver så sömmer av en person. Om man får det stärkt istället. Nu har jag gett håret mitt för det var så illa. Och så måtte jag på törrshampoo. För det var så fett. Men den törrshampoo här från Nivea. Törrshampoo för medium hair. Så detta är liksom... Det är ju för blont hår så det är liksom... Det är liksom inte något vitt för jag. Jag vill säga att jag har ju Patricia törrshampoo 1, men jag är inte så glad i den. Så nu har jag brukt bara det sista. Den här köpte väl jag i sommar, en Nivea sin. Det är liksom the all day freshness står det i. Det förr jag, ja. Och så lukter det så gott. Det är liksom en volumbu som jag förr jag får i löpet av dagen som är väldigt, väldigt bra. Och gentle cleansing som jag förr. Så det här är en törrshampoo vi anbefaler. Så hvis du ser den här. Och du köpte den. Jag har den 3-1 som sagt. Det är en volumbus som... Så den här vill jag faktiskt anbefala dere. Men! Jag tänkte svara på ett spörsmål. När blir jag intresserad i hudpleje och sminke och sånt? Och jag blev egentligen intresserad sån i sminke väl. Det var väl sån ordentlig. Jo, jag blev sån intresserad i sminke sån i runt 8 klassen. Hur gammal är man klassen? Sån runt 13. Men jag var 13 och 14, så det är en del år siden. Det ser jag sminke i runt 18 klasse. Jag husker i 7. klasse och runt 7. och 8. klasse. Runt 2017-2018 så såg jag på en del sminkevideor. Och folk lade väldigt många sminkevideor så då gjorde jag sådana så mycket på sminkevideor då. Jag vill säga att jag blev så mer intresserad i produkter eller sånt. På grund av YouTube. Det begynte jo egentlig først. Og så var jeg liksom, ok, jeg skal kanskje teste det produktet her. Og var veldig glad i å se på oss video. Så det, og av hudpleie, så ble jeg egentlig interessert i hudpleie gjennom. Du må bli faktisk TikTok, jeg ble så skikkelig interessert i det. Og jeg drev med hudpleie siden når jeg begynte sminke og sånn. Men sånn ordentlig, jeg ble sånn ivrig for hudpleie. Hudpleie gjør noe. Det må bli faktisk da korona kom, da ble jeg interessert i det. Og i hvert fall når jeg ble med riktig, da fikk jeg akkurat få lese mye til og sånt. Og så er jeg veldig mye på TikTok. Michaela, fy faen hun. Hun er den beste av hudpleie, jeg gjør henne stole på 100%. Og når det starter om hudpleie, den som jeg bruker nå, det er den her. Da kommer det en cleansing foam, marshmallow. Det roter skikkelig marshmallow. Og det bruker jeg bare på morgenen, og på kvelden så bruker jeg CeraVe sin Hydrating Cleanser, for når man har tørr hud, veldig, veldig god. Jeg synes faktisk at det lærte mye av huden min og sånt. Før man starter med hudpleie, for så er det veldig viktig å vite hvilken hudpleie produkter, eller ikke hudpleie produkter, men hudtyper du har. Jeg trodde før jeg hadde tørr hud. Men jeg vet ikke helt hva jeg har fått i sommeren, jeg trodde ikke. Eller først tror jeg var normal hud, først tror jeg var tørr hud, og mens nå er det at jeg har litt sommer som jeg har fått i sommeren, og har litt akne da. Men nå har jeg bare fått skikkelig akne i panna, og det er litt sånn irriterende. Fordi i desember så hadde jeg veldig bra hud og sånn. Nå har det kommet tilbake, sånn. Ja, men jeg vet at jeg vet hvorfor jeg har fått det, og det er fordi jeg har drukket så mye vann. I det siste at det går an, så er det toner den her, den er veldig, veldig god brukt inn i måneder. Og ja, den, ja. Så hvis den toner du anbefaler, så er det bare å skrive det i kommentarfeltet. Så jeg har vært litt av innrettet hudpleie siden 10. klasse. Ordentlig, jeg har vært innrettet siden jeg startet med sminke, så det er mange spør hvordan jeg får sminke, så bare lengre. Og det er, jeg vil si at det er på grunn av hudpleie, det er veldig viktig med hudpleie for at sminke skal være lengre. Nå så bruker jeg disse to blandet sammen. Jeg tror jeg sin Brow Boost Limited Serum veldig fin til å gi veldig mye glød. Men for litt for ekstra glød, da bruker jeg Nakome sin Vitamin C Serum. Jeg kommer med bare noen to måneder igjen det, eller jeg skal bruke mest sannsynlig vitamin C frem til
mai. Fordi på sommeren så burde man egentlig ikke bruke noe syre, og det tror ikke jeg kommer til å gjøre. Og så viktig med solkrem. Veldig viktig med solkrem, så da bruker jeg den fra NRK med. Altså, når den her er tom, så står jeg og bruker den fra Holika Holika. Altså, den solkremen her er så fin. Det er som en solkrem i en dagkrem, så den... Da trenger man ikke bruke en solkrem under den, som er litt greit. Og viktig å bruke solkrem oppå lakka. Og du vil takke etter senere deg, meg, om du bruker solkrem. Nå er klokka. Etter faktisk, jeg har spist litt, drukket litt min iskaffe. Altså, jeg må starte alltid dagen med en... Eller, jeg må alltid drikke min iskaffe. Det er litt sånn... Den kaffe jeg drikker nå smaker prikklig som... Det er en kaffe... En kafferestaurant i Gdansk, i byen. Eller i Gamlebyen. Og det smaker prikklig som den, og jeg har klart å lage det, liksom. Uten å, jeg har ikke fått oppslitt av den, men bare det. Så det er jo like at jeg slipper å betale, kanskje når jeg er på grunn av at jeg kan lage til familien min til meg, så er det kaffe, så jeg slipper å betale så jævlig mye penger på kaffe da. Det er litt greit. Og det smaker prikkelig som sa også fra start. Men jeg har stilt noe på Instagram, min Instagram, felsefilmer på Instagram, så er det mange ganger i denne videoen her. Jeg tenkte at jeg kan svare på noen spørsmål nå. Svare på det første, at mange spør om det, det er liksom det er takk som spør om det, og det er... Hvordan har du det? Altså, jeg har det noe greit faktisk. Jeg føler jeg har det på dine her nå, så har jeg det egentlig veldig bra. Jeg skal ikke begynne å gråte nå, men... Jeg kan bare si at jeg har det veldig tøft i dine nå siden... desember. Og nå, jeg vet ikke... Hver gang noen spør hva har det, så har... Knekker jeg meg sammen, og blir veldig glad når folk spør meg om det. Men... Jeg har det veldig, veldig bra. Jeg har det bra med meg selv. Jeg har det bra med mine venner, min familie. Jeg har veldig mye bra relasjoner med folk som betyr mye for meg. Jeg har kvittet noe med folk nå i livet min som ikke har... Som kontrollerte meg, og... Ja, jeg vil ikke nevne mer om det, fordi... Ja, det vil jeg egentlig ikke nevne nå. Satt meg nå, eller sagt til meg selv, at hvis det er noe... Nå kommer jeg til å prioritere mine kanaler, YouTube, TikTok og Instagram. Men på en måte så synes jeg også det er vanskelig å vite hva folk vil at jeg skal dele og ikke. Så kommenter under hva dere vil at jeg skal snakke mer om. Jeg synes også det siste er vanskelig å... kanskje... Sånn som jeg tenkte at jeg får meg kjæreste fra min. Skal jeg si det? Skal jeg vise han noe mer? For hvis noen finner det ut av kjæreste, så kommer jeg få masse spørsmål om det. Og dere skjønner. Så jeg har det egentlig veldig bra med meg selv. Det var egentlig bra at jeg dro med mamma til Polen for det... innså for meg, jeg fikk slappe litt av da, sånn, fikk ikke tenkt på realiteten her. Jeg tok litt på pause på Instagram og sånne ting. Så det hjelper alltid for meg, hvis jeg har en drittperiode, så hjelper det faktisk rett i porno. Og være med familien, sånn, troste meg med kusinen min, med tanta mi, onka min, besteforeldre som betyr så sykt mye for meg. Så jeg har det egentlig veldig, veldig, veldig bra. Hvilket er din favorittmerke? Jeg kan starte av sminke og hudpleie kan vi gå gjennom. Av sminke, vi kan ta sminke, klær og hudpleie, for det har jeg merket, ja. Vi kan starte med hudpleie, og det er egentlig CeraVe. Av make-up så må det bli Make & Mecca. Av klær så må det faktisk være Gina og BikiBok, for det har jeg mest klær av. Men som sagt, jeg har også veldig favoritt noen merker av hudpleie som jeg må få ikke tak i nå. Liksom for eksempel Nakomi og sånne ting. Det er veldig god hudpleiemerke, synes jeg. Men av klær så bruker jeg noe mest av BikiBok og Gina, fordi de har veldig bra klær, vil jeg si. Jeg kjøper selvfølgelig klær innimellom på H&M og andre butikker, men jeg liker best klær faktisk fra Gina og BikiBok. Fortell en pinlig festhistorie. Jeg har vært på fest noen ganger. Jeg har vært ærlig på det at jeg ble 18 år med måneden nå. Når dere ser videre her, så er det noen uker igjen. Og jeg har vært ærlig på min kanal nå at jeg har begynt å feste og drikke, og begynt å drikke når jeg var sånn 16-17 år. Og jeg oppfordrer ingen å drikke før jeg har 18 år. Altså, jeg er ikke avhengig av alkohol eller noe sånt. Men jeg kjenner en venninne av meg, eller de fleste som jeg kjenner som bekjente og venner og sånn, har liksom begynt å drikke før det ble 18 år og sånt, at de blir avhengig av det, og det er faktisk ikke sunt.
Og jeg er veldig sunt forhold til alkohol. Det, når jeg er barndommen min, det er liksom ingen i familien min husker som har drikket seg drit i sånn at jeg hadde så dårlig opplevelse med det. Det har jeg ikke skjedd i det hele tatt. Jeg har en veldig bra opplevelse med barndommen min og sånt. Har jeg hatt det beste barndommen vi har sin. Men jeg har jo selvfølgelig drukket litt alkohol og her og der. Jeg har prøvd vin, øl og champagne. Champagne jeg drakk på nyttårsaften. Og jeg har selvfølgelig drukket, og jeg er liksom... Jeg vil liksom ikke oppfølge barn, eller barn som er under 18 år, og noen drikker, det vet jeg ikke. Fordi du vet alle om du er avgjørende, det er mange venner jeg kjenner har blitt avgjørende og må liksom drikke hver fest, liksom. Men jeg kan dra på fest uten å drikke noe. Det går fint, jeg kan. Altså, nå på fest igjen på... Helt fra når jeg var der, så drakk jeg bare en Monster og fikk jævlig mye energi. Og jeg, man kan dra på fest uten å drikke alkohol, det var det jeg skulle si. Og en ting jeg vil faktisk være, vil bare si til dere, at si kanskje til din nærmeste familie at du drar på fest, og det blir alkohol i det. Sånn at de vet det, og hvis du har drukket alkohol, så bare si det. Og hvis du vil kanskje at det ikke er alkohol, så kan jeg kanskje kjøpe meg sider til meg, eller vin, eller dere skjønner. Jeg vil ikke oppleve hva man skal drikke og ikke, fordi, ja, som sagt, vær obs på det, det var det jeg skulle si. Men en fortell en pinlig festhistorie. Altså, jeg har ikke opplevd noen pinlig historie, for å være ærlig. Jeg synes ingenting i min understilt alder, det synes jeg ingenting er klart. Så jeg forteller en pinlig festhistorie, det har jeg ikke opplevd egentlig. Første gang jeg drakk, det må være når jeg var sånn 17 år. 17 tror jeg var. 17 år, sånn, 16-17 år, husker ikke, men ja, det var egentlig det. Sier du alltid foreldrene dine hele tiden? Jeg vil bare si at jeg har veldig godt forhold til mine familien min og foreldrene mine. Jeg sier for det meste, som sagt, når jeg var i fest på det, så sa jeg det var på fest, men jeg sa at jeg ikke skulle drikke, jeg skulle bare drikke Monster. Og jeg sier liksom for det meste foreldrene mine, selvfølgelig noen ting kan man holde hele foreldrene sine, selvfølgelig, det... Gjør egentlig alle vi jeg sier, men jeg har fått et veldig bra forhold til foreldrene mine og egentlig hele familien, for det meste familien min, nærmeste familie. Er du influencer? Jeg er ikke så glad at folk kan... du er influencer! Jeg liker å bli kalt en offentlig person helst. Jeg liker å bli kalt... jeg liker ikke å bli kalt... er du influencer eller? Jeg liker å bli kalt en offentlig person, og jeg synes det bare litt sånn... Jeg er ikke så glad å bli kalt influencer, for det sånn. Nei. Så jeg blir så fort, du er ikke en offentlig person. Altså, jeg vil si når man er en offentlig person, er at man har en offentlig profil på Insta, TikTok og sånne ting, og det har jeg. Jeg har en offentlig profil på Insta. Og når man eksponerer seg på Instagram, TikTok, så er man faktisk en offentlig person. Jeg spør på noen spørsmål, som dere vet det. Men nå skal vi se litt på YouTube, og jeg har lagt en ny TikTok også, fremme på TikTok. Altså, mamma sa til meg, jeg var sånn, altså, halvåken i dag, eller halvtrett, holdt jeg på å si, altså. Det var minus 12 grader i dag. 12 grader skal være vår, ikke faen meg vinter, og det er jo vår nå, egentlig. Jeg lurer på hvordan været blir på bursdagen min, for i fjor så var det veldig fint, strålende sol, husker jeg. Så jeg lurer på veldig på hvordan været blir i år. Og jeg skal selvfølgelig vlogge bursdagen min. Hvor må jeg i dag? Er det da? Ja, hun gjør det jo bedre som du ser, men nå klokka 12:59, jeg har vært på butikk, for jeg måtte kjøpe vaniljemelk, så lager kaffe da, gjør en sånn kjøpe. Nei, vi har ikke med melk, vi. Så da måtte jeg jo på butikken og kjøpe litt mer, men så kom jeg på fitmer i dag tidlig, at jeg fikk pakke. Jeg fikk faktisk pakke fra Mekke-melka, jeg bestilte den på tirsdag, og fikk den i dag tidlig. Det spørs egentlig når jeg bestiller pakka mi, om jeg bestiller sånn på kjølen, så da fikk jeg om to dager. Tar det tid, men hvis jeg bestiller før klokka 2, så får jeg dagen. Så det er liksom greit. Jeg liker at dette papiret her kaster jeg ikke, fordi det kan jeg bruke til å pakke inn gaver når jeg står på bursdag og sånt. Eller, ja, du skjønner. Det jeg liker med Mekke-melka, at de tar med sånn her, sånn takkekort, så greit. Så jeg bestilte meg en foundation, en Mekke Mekka sin mattifying foundation. For normalt kombinert utvalget hud, så det er jo greit. Jeg får en porespray 02, fordi jeg tenkte jeg skal lage en ny video på det testeprodukter. Det var liksom ikke så kjøpt en mørkere farge, men ja. Jeg tror den fargen blir
Ja, polsen og fasafarge er bra at jeg ikke tok mørkt en matt foundation. Så den gleder meg til å teste ut. Jeg har jo den fra Revlon. Men den er svært tom. Ja, så Mattifier Camouflage Matte Foundation kjøpte jeg. Den, det står liksom full cover, så det er den til å teste i fremtiden. Ja, de produktene her snart, den til å lage det. Jeg tenkte å teste et tomme som jeg kan få legge ut på det i morgen eller sånt. Eller ja, jeg får se. Og så kjøpte jeg meg en concealer. Den concealeren, ikke faktisk en lettest litt, men det er concealer. Den concealeren har jeg liksom fra mange snart. Om, og det er Make in America sin Concealer & Care. 2-1 concealer. Jeg har en light. Men de fargene var litt sånn rare, synes jeg. Så i masse hvite, jeg synes det er masse hvis jeg fukter og sånt. Men det, ja. Så sånn concealer, liksom stikk, det har jeg ikke testet. Ut, og siste produkt, det er faktisk en bronzer. Jeg har egentlig en bronzer, men denne hadde jeg ikke lyst til å teste ut lenge nå. Og jeg, alt var på satt forresten, så den der får kjøpe. Alt jeg kjøper på en artig merke, jeg kjøper alt på salg. Det er en bronzy powder av. Make a Magazine Puddy Soleil Matte. Jeg har jo den her i krem. Det er en krembronzer, som jeg har hatt lenge nå. Ja, så det stemmer. Den er veldig, veldig fin. Men jeg vet at jeg også har en sånn puddyversjon, så ja. Hva fargen? Jeg lurer på hvordan fargen er. Ja, jeg liker veldig palkingen. Så det er bronzer jeg gleder meg til å teste ut i en YouTube-video, så de tre produktene her kommer jeg til å teste kanskje snart i en YouTube-video, men jeg vet ikke hva når det blir, men nå har jeg egentlig full fjes fra Make America, så kanskje jeg skal lage full fjes av Make America en gang. Så ja, Make America, så de gleder meg til å produktene til å teste ut. Jeg vil si at concealer for den tror vi passer meg, og foundation for den også vil passe meg. Men jeg lurer på veldig mot bronzer, den var veldig sånn, jeg liker veldig kalde bronzer, den er veldig kald bronzer, vil jeg si. Ok, på kanskje så ser den veldig varm ut, men den er egentlig kald. Ja, så jeg liker mer kaldere bronzer egentlig enn sånn varmere bronzer, så det skal jeg bare putte. Men jeg tenkte jeg skal avslutte noen ganger, for jeg føler noen ganger her var ikke så lang. Det var ikke en Q&A-vlog, jeg håper jeg har fått svart på de fleste spørsmål og sånt. Denne videoen kommer sånn rundt i april, men som sagt, jeg skal lage en gang i måneden sånne Q&A-vlogger, så neste blir da i mai. Men husk å abonner på kanalen, selvfølgelig, la kommenter, og med sånn skal vi snakke i neste video. Bye bye, bitches.